president. Vinteren har startet med en kald november og desember i Midt-Norge, og i dag så meldes det altså om strømpriser i Midt-Norge som når sitt høyeste nivå denne høsten og vinteren, noe som for vanlige kunder betyr at prisen nærmer seg nå 2 kroner per kilowattime. Og da blir det også litt spesielt å høre representanten Holmås snakke fint om å spare strøm. Det er jo bra. Representanten Holmås tar opp hvite sertifikater og snakker om hvordan folk i Midt-Norge skal redusere strømforbruket sitt. Og da, har jeg lyst til å invitere representanten Heikki Holmås til Trøndelag. Da kan han være med meg hjem til mange av de minstepensjonistene, hjem til mange av de enslige forsørgerne som nå sitter og sparer på strømmen, og som sitter og fryser, og som ikke har råd, og som er bekymret for at de ikke får til å betale strømregningen sin denne vinteren. Sånn er det i Trøndelag, og jeg er veldig glad for at vi skal ha et sterkt fokus på hvordan vi skal spare strøm, men det er en litt annen virkelighet man gjerne kanskje har fra Stortinget, sammenlignet med hvordan virkeligheten er ut, og spesielt i Midt-Norge. Både Industrikraft Møre sitt gasskraftprosjekt i Elnesvågen og Industrikraft Midt-Norge sitt gasskraftprosjekt på Skogn vil kunne være viktige prosjekter for å øke den regionale kraftproduksjonen i Midt-Norge. Og derfor har jo Høyre tatt til orde for at det første fullskalaanlegget i Norge for CO2-rensing finansiert av staten bør flyttes fra Mongstad til et bedre annet sted, og vi har da pekt på Midt-Norge som et naturlig sted. Vi ble i hvert fall veldig glad da. Vi hørte at dagen etter Høyre foreslo det her, så kunne vi lese da i Adresseavisen at også representanten Valen foreslo et gasskraftverk i Elnesvågen med rensing, og at dette skulle finansieres av staten. Vi er ikke fornøyd, selvfølgelig, med hans forslag om å pålegge oljeselskapene om å betale dobbelt CO2-avgift, men at det tidligere så gasskraftvennlige SV nå innser at månelandingsprosjektet er urealistisk når det kommer til Mongstad, det ser Høyre positivt på, og vi regner med at det er signaler som at det er store bevegelser i regjeringen. Men det er vanskelig å bli klok på SV, for representanten Valen sier at staten likevel, i dag sier at de likevel ikke skal betale for rensing. Samtidig som man vil finansiere rensingen med CO2-avgift. Og da vil jeg minne representanten Valen om at det er faktisk sånn i landet her at staten har monopol på skatter og avgifter, og at de bruker det her på å finansiere statens utgifter. Og når Valen da sier at han vil finansiere CO2-rensning på Møre med en dobling av CO2-avgifter, da må jo det bety at det er staten som skal finansiere CO2-rensning, og vil dekke det her med en dobling av CO2-avgifter.